Side 202 I kompendiet, da skal vi se på noen egenskaper til normalfordelinga. Punkt 1. Normalfordelinga symmetrisk. Symmetrisk. Det betyr at vi mennesker stort sett symmetrisk, så hvis de hadde delt med I to, sånn som det her, så stort sett folk symmetrisk på høyre og venstre side. Og det akkurat det samme en normalfordeling. Den har altså ingen slagside. Så en normalfordeling, den ser akkurat sånn ut, sånn symmetrisk om midten. Så på den siden, ser den lik. Det kunne vært sånn at den hadde en slagside der nå, men da det ikke symmetrisk. Da det noe annet. Så vi skal kun se på normalfordelingen som symmetrisk her I det kurset her. Så det en viktig egenskap som vi skal bruke oss veldig mye av. Punkt 2. Kurva normalisert. Det betyr at den tilhørende, når vi integrerer da, fra minus uendelig til uendelig, altså fra start til slutt, og da det fra minus uendelig til uendelig av en sannsynlighetsfordeling, så må den summeres opp til 1. Legg merke til, siden den der kontinuerlig, så ikke dette en sum lenger, det et integral. Og der altså my lokalisering av toppunktet, og det kan vi også skrive her nå som tolkning, men det gjelder for så vidt generelt, at my det samme som forventningsverdien til x, det samme som tyngdepunkt, og det det samme som midt da, vil jeg si, at det her myen Så det midt da, best guess. Mens det vi kan se her som standardavvike, punkt 4, standardavvike som generelt kvadratrot av variansen til x, altså at vi har her at x normalfordelt med my, sigma, så ser vi at det her det samme som spredning, et mål på halvbredde. Altså halvbredde, mål halvbredde. Det betyr at vi kan pinpointe hva det her betyr også geometrisk, at det den der som sigma. Så sigmaen, om det et stort eller lite tall, det sier noe om usikkerheten eller bredden på kurva stort eller lite. Det de egenskapene vi har. Og så, hvordan finner man sannsynligheten til en normalfordeling? Jo, ved hjelp av et integral. Slik finnes en sannsynlighet til en stokastisk variabel som normalfordelt. Slik finner man en sannsynlighet for en stokastisk variabel som normalfordelt med en my og en sigma. Nemlig at hvis vi da skal regne ut sannsynligheten for at du ligger mellom A og B, det samme som et integral, altså ikke en sum. For en sum, det dreier seg om diskrete hakkete. Det fra start til mål, og så ser du fra start til slutt. Ingen mobiler nå, husk på det. Av f av x, dx. Dette sannsynligheten. Og det ikke 1. Fordi at hvis de nå, for eksempel, var litt rotete figur, la meg bare tegne den her om den en gang til. Hvis det her da, la oss si da at tufte, skåre, har forventet e av x på to mål, la oss bare si det. To mål. Ja, men da tyngdepunktet her 2. Og la oss si at her en mål, og her to mål. Nei, her tre mål. Hva sannsynligheten da for at du skårer mellom 1 og 3 mål? Jo, det blir jo mellom derifra og der. Så da blir det jo dette arealet her. Og det ikke like 1. Det som arealet om du integrerer fra hele dyret, under hele grafen, det like 1. Altså, denne 1.
Når vi integrerer fra minus uendelig til uendelig, altså fra helt fra starten helt til slutt, da blir hele intervallet, hele verdensbildet, det blir 1. Men når vi bare begrenser oss det, for eksempel da, fra 1 til 3, så er det bare lite utsnitt. Og det kan for eksempel være 0,73%. Så en sannsynlighet innenfor et begrenset intervall, sannsynlighet med å score mellom 0 og 3, 1 og 3 mål, det kan være en eller annen sannsynlighet som mindre enn 1. Men sannsynligheten for at du over hele det tillatte arealet, er like 1. Så det å finne en sannsynlighet for en normalfordeling er sånn som dette. Og da hovedpoenget det at det her et tabelloppslag. Og det skal jeg vise dere et eksempel på nå, og derfor så vil jeg hoppe direkte til et eksempel, for det så mye teori at du blir liksom svimmel av halvparten. Så jeg vil at vi går direkte på et eksempel, og da går vi hit på side 209, alle slår opp på side 209.